Hei, jeg heter Bente Moxnes. Jeg jobber i firmaet Lingit, og nå skal jeg vise det vi kaller lydstøppet skriving. Av og til så kan det være utfordrende å finne riktig ord, særlig hvis det er ord som er veldig like hverandre. Nå skriver jeg starten på et ord her, og da får jeg en masse ordforslag her som ser veldig like ut. Og for å kunne skille mellom ordene, så er det mulig å bruke musepekeren. Hvis jeg peker på et ord, så hører jeg det ordet som jeg peker på. Administrativt. Administrative. Ja, der var det ordet jeg var på jakt etter. Administrative. Og for å bli sikker på at jeg valgte riktig ordet nå, så kan jeg markere. Og så kan jeg slå opp i ordbok. Og da bruker jeg ordboksikonet i verktøylinja her, og klikker på det. Og da kommer forklaringen i Norsk ordbok for Cappelen Damme opp. Her kan jeg lytte på forklaringen, jeg markerer forklaringen og klikker på spill av-knappen. Administrativ ADAJE som gjelder administrasjon. Bedriften har store administrative problemer. Søke seg over i en administrativ stilling. Og den hastigheten på opplesningen, det kan du også justere. Her har vi noe som heter endre lesehastighet. Hvis jeg klikker der, så kommer det en glidebryter opp som jeg kan justere. Plussen er ikke volum, det er altså hastighet. Og minusen, det er da sakte hastighet. Så hurtig og sakte hastighet her på den opplesningen. Lydstøtte og skriving kan også gjøres hvis vi tenker på begynnernivå. Elever som, eller ja, barn ofte da, som skal i gang med lesing og skriving, og som kanskje sliter litt ekstra, kan ha god nytte av lydstøtte og skriving. Da tar jeg bort det ordet her, og så skal jeg inn i innstillingene og slå på opplesning av bokstavlyd, og av ord og setninger faktisk. Det kan vi også få. Så hvis jeg nå klikker på menyknappen og deretter inn på ordet på innstillinger og verktøy, så står det her opplesning med skriving, bokstav. Den er slått av, opplesning av bokstav. Her kan jeg velge lyd. Da er det altså lyden av bokstaven. Du går an å velge navn også, men da er det alfabetnavnet. A, B, C, D, E, F, G, og så videre. Når vi skriver, så prøver vi jo å... Bokstaven skal jo herme de lydene vi lager. Så det kan være lurt å ha på lydopplesning. Da leser den altså ikke B, men den leser B. For bokstaven B, for eksempel. Riktige ord. Ja, jeg kan slå på opplesning av hvert ord som jeg skriver som er riktig stava. Jeg kan også slå på opplesning av hvert feilstava ord. Eller ha det sånn, at den leser bare hvert feilstava ord. Hvis du vil at den skal lese hvert eneste ord, uansett om det er riktig eller feilstava, så slår du på begge. Og det går også om å slå på at den skal lese opp hver setning når du har trykt et punktum, eller utropstegn, eller spørsmålstegn. Når jeg nå går tilbake her, så kan jeg prøve å skrive navnet mitt? B-E-N-T-E Bente. A-R Har B-R-I-L Briller. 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 Bente har briller. Sånn, da hørte vi at den leste lydene i hvert ord. Når jeg skriver en bokstav, så leser den lyden knyttet opp mot bokstaven. Det er litt viktig å merke da, at ikke alle lyder har en egen bokstav. Bare tenk på skjelyden og kjelyden i norsk. Så her vi er ikke kvitt lærer enda. Noen ting må man faktisk lære seg. Og man må øve seg selvfølgelig fortsatt på ordbilder når man skal lære å lese og skrive. Men på den måten her så får du en ekstra støtte ved at du kan lytte på hver lyd og hvert ord.
Og den her metodikken som den, eller den her måten å skrive på, lydstøtt og skriving, kan brukes innenfor metodikken som kalles å skrive seg til lesing.